Lærere som tar i bruk drama, hører ofte argumenter mot å benytte dramafaglige arbeidsmåter. Som at det blir kaos, elevene henger i taket, det tar for mye tid, klasserommet mitt passer ikke, og lignende. Min påstand er at sånn trenger det ikke å være, men det setter krav til deg som klasseleder i læringsmiljøet. Den fotostorien du nettopp har sett, viser en førsteklasse som for andre gang møter arbeidsformer som dette. Det forteller meg mye om lærerens ledelse. Jeg skal i det videre si kort om rammebetingelser jeg mener er sentrale. Bruk rommet du har. Som du ser på fotostorien, har denne klassen to arbeidsplasser. Pulten og stoler i sirkel, og klassen forflytter seg flere ganger i løpet av de to skoletimene. Hver forflytning skjer uten å prate, noe som er innøvd. Læreren benytter òg at elevene sitter oppå pultene. Pulten blir et eget rom, noe som fungerer svært godt. Ikke tro at du må ha spesialrom for å ta i bruk fiksjon i undervisningen. Ha klare signaler for start og stopp av improvisasjoner og annen aktivitet. Dette må trenes på en sånn måte at elevene vet at frys-signalet signaliserer stopp i aktivitet og lyd og lytt på ny beskjed. Eksempelvis en ny impuls fra lærer eller medelev. Velg deg noe som passer for deg, som gjør at det blir enkelt å få oppmerksomhet. Et triangel, to klapp, ei fløyte, en musikksekvens, en arm i luften, og klassen gjør det samme. Det er en forutsetning at du er trygg på deg selv som klasseleder, at du tør å by på deg selv i fiksjon, og tør å fabulere og improvisere sammen med klassen. Hvis du er ukjent med å bruke drama i undervisning, vil jeg anbefale deg at du begynner med en kort improvisasjon som du kjenner deg trygg på og ønsker å prøve ut. Fra det stadiet bygger du ut din og klassen sin verktøykasse av estetiske arbeidsformer. Hvis du kjenner at du ikke har kontroll, stopper du arbeidet og fortsetter heller en annen dag. Før du starter et arbeid hvor det er fiksjon, avtaler du med klassen hva som skal skje. Du sier for eksempel at i denne timen skal vi leke oss at vi er katter. Dere skal få tenke dere at dere er katter. Vi starter når jeg klapper i hendene, og stopper når jeg klapper på ny. OK? Som du vil se i fotostory del 2, inngår læreren fiksjonskontrakt med klassen om at hun skal være Buster. Og vi vil se at hun er i rolle som Buster når hun har på seg katteører og kattehale. Når læreren avtaler i forkant, slipper hun at utrygge elever for å være sikre på at de ikke skal bli lurt, blir mer opptatt av å avsløre læreren i spillet enn å være med i spillet. Vær så godt forberedt at du kan improvisere. Vi er aldri godt nok forberedt. Eller er vi alltid nok forberedt? Når du har lagt en framdriftsplan for undervisningen, har du trygghet i det at du vet hva du og klassen skal gjøre som neste skritt. Et råd til deg da er å ikke primært tenke at du må gjøre alt som er planlagt, men derimot kjenne på atmosfæren og energien i rommet, og heller dvele lenger med en oppgave hvis klassen gjør arbeidet godt. Hvis du er så heldige at du har en lærer, en lærerassistent, med deg i timene, må denne læreren involveres i arbeidet. Det må ikke være lov å reservere seg fra de dramafaglige arbeidsoppgavene og sitte på sidelinja. Informer din kollega i forkant og presiser dine forventninger. Hva er det viktig at lærerassistenten ivaretar? Det kan være den utrygge eleven som gjerne vil forsøke å boikotte, eller den som er så usikker og forsiktig og vil trekke seg ut. Da er det godt å være to, sånn at en utrygg elev kan få ekstra støtte i starten av ei økt.